Du har intervjuet og snakket med Norges rikeste mennesker. Hva er noe du har lært av dem? Jeg har vært så heldig at jeg har vært journalist i mange år. Det som liksom kjennetegner starten på veldig mange sånne store formuer, er at de har startet med én ting, hvor de har bestemt seg for å være virkelig, virkelig flinke. Og så har de liksom fått til ett område, og så på sikt, så når de får ansatt og ting vokser, så blir de bedre på flere forretningsområder. Her er det noe at de kunne drit mange ting jeg gjør veldig mye galt for å tjene mye penger. Nei, det viktigste er at du faktisk er dritgod på én ting, og holder deg til det. Hva er de tingene man kanskje burde begynne med når man starter? Ja, det som typisk jeg peker på når det gjelder ting som jeg har fått av, så er det jo å lære seg utleiefaget og kjøpe sin første utleiebolig. Ok, tusen takk.